sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med favorittene mine for desember. Altså, året er snart over. Jeg hadde aldri drømt at 2016 skulle slutte sånn som det gjør. Jeg går inn i 2017 veldig positiv og gleder meg bare til det nye året og alle opplevelsene og mulighetene og sånn som vi og jeg kommer til å få i løpet av det året. Jeg vet ikke om det kommer til å være noen muligheter, men vi kan late som. Så ja, det er ikke så mange favoritter den måneden faktisk, fordi at det er ikke det at jeg ikke har gjort noe, men det har liksom vært mye av tida går til litt, altså det har vært jobbing, det har vært forberedelser til jul, det har vært mye kjærestetid og sånne ting. Men selvfølgelig så har jeg noen favoritter, og dem vil jeg gjerne dele med dere. Vi kan begynne med en stor favoritt den jul, eller hele desember egentlig, og det er skumnisser. Samtidig kan jeg da også snakke om en annen favoritt som har vært julekalendere. Jeg og Pia har hatt en del julekalendere. Vi la ut her om dagen, så la vi også ut en video hvor vi ga en review av de julekalenderene vi har hatt. Men jeg viser den her, for det er sånn 2 i 1, for det er både skumnisser og julekalender. Fordi jeg og Pia elsker jo skumnisser, og å ha en da en skumnissekalender har jo passet veldig bra. Pluss at alle de andre kalenderene vi har hatt har også vært veldig bra. Og det har vært veldig morsomt å kunne på en måte dele det med dere. Og det tar oss jo da videre inn i en annen favoritt, som har vært Vlogmas og Vlogmas. Jeg og Pia storkoser oss med å vlogge hver dag, og vi kommer til å fortsette å gjøre det i 2017. Men det er noe spesielt med Vlogmas som bare gjør den førjulstida så utrolig spesiell. Fordi det er et eller annet med de dagene opp til jul hvor du liksom er virkelig i juleånden, da, for å kalle det det. Så Vlogmas og Vlogmas, hvor vi, og Vlogmas da, som vi har hatt masse forskjellige julevideoer og hatt litt DIY, hatt litt matlaging og sånne ting. Det har vært super, super gøy og så koselig, og vi gleder oss allerede til desember neste år. Så har jeg tatt med denne lille karen her. Det er en julenisse. Jeg valgte den minste nissen jeg hadde, tydeligvis. Men det er bare for å representere jula, fordi jula har vært en stor favoritt i desember. Det har vært så koselig å feire jul med familie, og det at Petter var sammen med oss på julaften og feiret jul, det var kjempekoselig. Og så nå da vi var hos hans familie første juledag og feiret der, så var det også veldig hyggelig. Og jeg fikk treffe masse nye mennesker som er veldig hyggelig. Så jula i år har vært veldig spesiell og veldig, veldig, veldig bra. Så har jeg begynt å bruke den her igjen. Det er Schwarzkopf Got to Be Guardian Angel Heat Protectant. Vi har en stund nå brukt en fra Matas, men nå har jeg gått tilbake til den her, fordi Pia er så glad i Matasen, så jeg tenkte at da kan hun få lov til å bruke den, så bruker jeg den her, for den her er jo jeg veldig glad i. Så den har vært en favoritt. Så har vi balsamsprayen min. Dette er Oliv balsamspray. Den er kjøpt i København. Veldig bra. Veldig drøy, for jeg har brukt den en stund nå, og den er, ja, nå er ikke denne flasken gjennomsiktig i det hele tatt, så det går ikke an å se hvor mye jeg har brukt, men jeg har ikke brukt den mye, og jeg har brukt den hele måneden. Så jeg brukte litt litt nye øyenskygger denne måneden her. Jeg har vært veldig flink, som jeg kaller meg, og brukt den her. Det er Zoeva-paletten min, Metals-paletten. Den fikk jeg til jul av Pia i fjor, og jeg har brukt den alt for lite. Fordi, se på de flotte fargene her. De er helt utrolig. Jeg er veldig glad i den lyseste her nede. Den heter Warm Silver, og den bruker jeg som en sånn base over hele øyelokket. Rusty Steel, som er den her, er veldig fin. Og så har vi Alloy, som er her oppe, som er en veldig fin lilla farge. Utrolig bra. De fargene her er kjempefine. Eneste negativ er at det ikke er, det er ikke speil i paletten, men altså, det kan jeg leve med. Jeg har også brukt den her litt. Det er Too Faced Matte Eyes, og den har heller ikke speil, men den ser sånn ut. Jeg liker Vintage Violet, det er den nederste lilla fargen her. Den er veldig, veldig fin. Og jeg har brukt den her et par ganger, og liker den, eller et par ganger. Jo, egentlig, bare et par ganger, men jeg liker den såpass godt at nå ligger den på en måte øverst av øyenskyggepalettene mine, bare sånn at jeg skal huske på å bruke den, fordi fargene er veldig bra. Så har vi 2 små mascara. Dette er kombinasjonen jeg bruker for tida. Det er Cargo Triple Action Mascara. Og så er det Clinique
High Impact Mascara. De to her sammen utgjør en veldig bra look på øya som jeg liker. Jeg liker jo når det gir veldig volym, jeg liker at vippene på en måte sprer seg, at ikke de klumper seg sammen, og jeg liker at det virkelig syns at jeg har på meg mascara, og de to her sammen gjør det veldig bra. Så har jeg fått litt dilla på høyeste gensere, som dere ser. Jeg har på meg en i dag, og så fikk jeg tak i den her rett før jul på tilbud på Kapal. Veldig behagelig å ha på seg. En litt sånn mørk lilla, som blir veldig vanskelig å få fram på kamera, tror jeg. Men i hvert fall, den er mørk lilla og svart med litt sånn striper. Utrolig deilig, og det er et eller annet med det å ha på seg en høyeste genser. Fordi du får liksom den der skjerffølelsen da, uten å ha på seg skjerf. Så kan jeg jo ikke nevne pingvinlua mi. Jeg har gått med en masse den måneden her. Nesten hver dag. Og jeg føler meg så fin i nå, vet du. Så en lang stund så hadde jeg bare lommeboka og nøkler og mobil og sånn i jakkelomma. Men den siste tida nå i desember så har jeg begynt å bruke veske igjen. Og det her er den som jeg kjøpte på Fretex i Jessheim. Jeg har hatt den i en favorittvideo før. Og den er liten, men allikevel så får du plass til en del oppi der, så jeg liker den veldig godt. Så skal jeg nevne de her. Det er en slags ostepopp-type. Vi kjøpte den på Eurocash i Sverige. Jeg og Petter smakte på den her første gang etter at vi hadde vært i Sverige når det nærmet seg jul. Og de er veldig gode. De smaker som buffalo wings, sånn som de skal på en måte. Men det som vi gjorde var at Petter lagde en sånn blåmuggost-dipp, som han er utrolig flink til. Det er også en favoritt, egentlig. Men han lagde det til, og da var det som å sitte på pub og spise buffalo wings, fordi at når du fikk den dippen til, så ble det bare nam-nam. Så vil jeg bare nevne at en stor favoritt i desember har vært alle breva og korta og gavene som vi har fått av dere. Det er så utrolig koselig å gå ut i postkassa og finne en liten konvolutt eller en liten ting fra dere der. Og vi er så glad for at dere gjør det, at dere tar dere tid, og at dere bruker de kronene det koster å sende det på oss, og sender oss julekort og brev, og det er så hyggelig å lese alt sammen. Og alt sammen henger i gangen, jeg lover, fordi vi synes det er kjempehyggelig at dere gjør det, altså. Så tusen takk for det. Det siste jeg tror jeg skal prate om, jeg tror ikke jeg har noe mer etter det, er musikk, og i desember så har det stort sett gått i julemusikk. Og den julemusikken jeg har hørt mest på er A Pentatonix Christmas. Det er julealbumet til Pentatonix. Det kom i oktober, tror jeg. Men jeg fikk helt illa på Hallelujah-versjonen deres fra den scenen. Og så begynte jeg å høre på de andre. Og Come All Ye Faithful er bare den beste sangen på den plata. Jeg har hørt på masse, masse, masse. Og jeg digger at de på en måte... De tar julesanger, men så gir den en liten twist, sånn som den Come All Ye Faithful. Den har de gitt nesten en litt sånn afrikansk vri med rytmene og sånn de har med. Utrolig bra. Og så har du da Hallelujah, som er bare helt nydelig. Og så har du også... Oi, hva heter... Ja, jeg husker ikke hva den andre... Men søk på Spotify eller søk på YouTube, så kommer det opp, har de forskjellige sanger der også. Så den er absolutt verdt å høre på, og selv om nå et strengt tatt jula er over, så er det ikke for sent å høre på julesanger enda, synes nå jeg. Jeg hadde et par ting til jeg skulle snakke med dere om. Det første er norsk YouTuber, der har jeg lyst til å si Helle, Helle Sangfugl. Jeg linker kanalen hennes under, fordi hun har hatt vlogg med seg over hun også, og det var så koselig å se på vloggene hennes igjen. Så det har jeg koset meg masse med. Og så har jeg fått helt dilla på noen spill. Jeg må bare se hva den heter, for det husker jeg ikke. Det er Cookie Jam, Fruit Splash og Toy Blast. Og jeg er sånn, altså, jeg ble helt hekta på Candy Crush når det kom en stund, så jeg måtte bare slutte, for jeg brukte penger på å kjøpe meg liv og sånn, for jeg måtte bare spille. De her spillene er litt det samme, men jeg har bare sånn veldig streng meg selv. Skal ikke bruke penger inn på appene, liksom. For det er jo veldig fort, ikke sant? Altså, du liksom, åh, nå var det nesten så du klarte et nivå, og så er du tom for liv, og så bare sånn, ja, men ok, kanskje jeg skal bare kjøpe meg noen liv, og så kanskje jeg får det til, ikke sant? Nei, må ikke gjøre sånn. Så det har vært veldig strengt på meg selv, men de tre spillene har jeg likt veldig godt. Jeg sitter og spiller som en gærning. Og det er veldig bra tidsfordriv, egentlig, så det er greit. Det var mine favoritter. Hvis du har lyst til å dele noen av dine favoritter med meg, så legg igjen en kommentar og fortell meg om dem. Jeg vil bare si tusen takk for at dere så på. Hvis dere har lyst til å se flere videoer, så abonner. Det er en knapp her under her, et eller annet sted. Det hadde vært veldig, veldig hyggelig. Vi vil gjerne ha dere med i Norway Twins-familien, som vi kaller det. Så ses vi i morgen.
Ha det!